Disse sort-hvitt-bildene fra vintersilfiske på Vestlandet er tatt for 20 år siden. Den gangen var storsilfiske fremdeles et av våre viktigste fiskerier. Det var før notvinsjenes tid, og fremdeles ble brukt notbåter, to båter til hver snurper. Og når nota var kastet, brukte mannskapen i notbåtene mannekraft til å tørke nota, som det het. Nemlig å dra den opp igjen, slik at silla kom opp til overflaten og kunne hoves ombord. Et slit var det, og ofte både kaldt og vått. I dag virker det som en gammeldags flåte, men den var som en effektiv nok for sin tid. Og denne flåten presterte å fiske opp så store mengder av den verdifulle ressursen at vi holdt på å miste den. Nå ble riktignok flåten mer og mer moderne, både når det gjaldt båter, elektronisk leteutstyr og fiskemetoder. Men begynnelsen på nesten utryddelsen av den vårgytende silla ble lagt i 50- og 60-årene. Gjennom mange år ble det gjennomført strenge reguleringstiltak, faktisk totalfredning av silla. Det førte til mang en konfrontasjon mellom fiskere og forskere. Nå begynner man å se resultatet av tiltakene. Det er kommet en ny, sterk årsklasse. Ikke så sterk som den man kjente fra 40- og 50-årene, men likevel en årsklasse som gir rike løfter om en bedre fremtid. Denne kurven viser hvordan mengden av sild sank radikalt gjennom 60-årene og 70-årene. Et skremmende bilde på hva som skjer når en ressurs utnyttes med all den moderne teknikk dagens fiskere rår over, og uten at utnyttelsen planlegges. Når kan vi vente et skikkelig innsig av vintersilja? Ja, det vil vel enda ta noen år før vi får en betydelig bestand da. Men vi har en årsklasse nå som er god, og den regner vi med vil komme inn og gyte i 2088. Hvor mye kan vi regne med å fiske når den kommer inn? Ja, hvis vi legger oss på en moderat beskatning da, ca. 10% fiskedødelighet, så skulle vi kunne fiske en 2-3 millioner hekkflyter hvert år. Da begynner det å bli litt mengder, selv om tallene er små i forhold til hva det var i 50- og 60-årene. Jo da, da begynner det å bli en ressurs som man regner. Ringnotfiske i Nordsjøen, helårsfiske, søkklaster til båter som kommer til havn med store kvanta sild og makrell, så store at det må innføres fiskestopp rett som det er. Det er dagligdags kost her på Vestlandet. I dag har vi omkring 460 slike moderne ringnotfartøyer, og fangstkapasiteten er så stor at det har gått for hardt utover sildestammen i Nordsjøen. Makrellstammen, den holder også på å bli overbeskattet. Og det er et åpent spørsmål, det diskuteres blant fiskerne i dag og blant myndighetene, at flåten må innskrenkes med ca. 150 fartøyer for at det hele skal kunne holdes i balanse. Bakgrunnen for det hele er da den eventyrlige utviklingen i snurpenoten som har funnet sted i de senere årene, med et sluttresultat at nota i dag har en lengde på en halv kilometer og en gjennomsnittlig dybde på 150 meter, det vil si. Den tar bunnen praktisk talt overalt i Nordsjøen, med dagen akkurat i Norskerenna, og har et volym som rådhuset i Oslo flere ganger ville kunne rommes i. Vi har her i Fiskerimuseet i Bergen laget en modell av en slik moderne ringnot i skala 1-100, og samtidig da laget en utstilling som heter Notens utvikling, som viser de forskjellige fasene i noten frem til den situasjonen vi har i dag. Første gang vi i norsk språkbruk hører ordet not nevnt, det er i den gamle norske mytologien i Gudenes hevn, hvor Låke hadde skapt seg om til en laks, og gudene bandt et nytt redskap og fanget ham med det. Dette redskapet, det ble kalt not. Men allerede før den gang
var der fisket med et motlignende redskap i Norge. Der finnes et eldgammelt navn på fellesgermansk språk som heter steg. Det er gått ut av bruk for lengst, men finnes enda i Norge på enkelte stedsbetegnelser, for eksempel Stegsund og Stegholmen. Steg betegner egentlig et redskap bygget opp av flettverk og staur og stein for å stenge fisk inn i vågen med. Det hadde oftest også en slags dør som kunne lukkes når fiskestimmen var passert. På Vindesvågen eksisterer der et gammelt sagn om at den første noten på stedet den var laget av som et risgjerde. Og her på denne modellen har vi da rekonstruert Vindesvågen med et slikt steg med port til lukke. Og innerst i vågen der ser vi en primitiv landhalingsnot i sin aller enkleste form til å ta fiskestimmen på land med etter at den var stengt. Det måtte være et lignende redskap som gudene brukte den gangen de fanget låke. Men steket altså var en stiv og faststående historie, så var det nye med noten, det var det at det var et smidig og bøyelig redskap som var laget av bøyelig materiale og kunne føres med i en båt og kunne brukes på flere steder der en fiskestim måtte innfinne seg. Ifra denne enkle primitive landhalingsnoten har det da utviklet seg en rekke typer av landnøtter. Og på denne modellen vi ser her på bildet, har vi da et landnotlag i arbeid i 1880-årene, hvor noten da består av en stor not som ble brukt til å fange selve stimen med, en mellomnot som ble brukt til å sette stimen fast til land, og en ordkastnot som ble brukt til å tømme noten med etter hvert som kjøperen innfant seg. Til notlaget hørte det også med en hel rekke med lettbåter, gavelbåt og logifartøy, og det kunne omfatte ca. 22 mennesker et helt slikt notlag. Men selvsagt var det ergerlig for landnotfiskene når de lå og ventet ved de kjente kastevågene sine på sillestimene som dro forbi uten å komme inn i vågen. Derfor var det bare naturlig at mange allerede fra 1800-årene av begynte å spekulere på å innføre et redskap som de hørte snakk om var i bruk i Amerika, og hvor de fanget fisk i åpen sjø med en not. Disse forsøkene de førte i Middelstrike frem, det var først i året 1904, da Johannes Sjøen og Bendik Mannes reiste en seilende over til Amerika og kjøpte hver sin fullt moderne snuppenot og tok den med seg hjem, at dette redskapet fikk klaff så å si fra samme året, først på Islands fiske og senere på kysten her. Det hørte også med til historien at disse redskapene, som altså var satt ut ved hjelp av to båter, de vakte slik protest at fra en rekke fiskere ble det reist protester og forlangt forbud mot redskapet, og det ble spådd kystens ruin hvis de fikk fortsette. Men så mange fiskere slo til med en gang, og redskapet gikk sin seiersgang, så før loven som forbød det kunne skrives ut, så var snuppenoten så alminnelig at den lot seg ikke stoppe. Allerede årene før Bendik Mannes og Johannes Sjøen reiste til Amerika og hentet hjem noten sin derfra, var det hjemvendte norsk-amerikanere og svensk-amerikanere som hadde begynt med et snuppenotfiske i mindre skala langs efter svenske kysten. Det var brisling og småsild gikk ut på, og den noten de brukte var av et helt annet system enn den som disse to karene førte med seg hjem. Den var beregnet på å settes ut fra en enkel båt og hadde tørkerommet i den ene enden. Den var god nok til å fange sild og brisling med i lune farvann, men til fangst av vintersild ute på åpne havet dudde den ikke. Derimot så har den vært tatt i bruk etter Lodde i Finnmark, og det er ifra dette redskapet at den endelige ringnotens system har utviklet seg. Her ser vi da en tobåts snuppenot slik som den hadde utviklet seg og slik den fortsatt var i bruk i de første årene etter siste verdenskrig. Vi ser notbåtene som har kastet noten ut møtes for å forene endene. Vi ser basen som ligger der i lettbåten sin og som har motor og ekkolodd til hjelp i denne båten. Og selve hovedfartøyet som da kommer sigende hen til tørkeenden av noten for å ta den enden på dekk. Det er selvsagt også utstyrt med ekkolodd. Det har lysanlegg ombord. Det har radiotelefon, så det kan melde kastet inn til sildesalgslaget.
Og lysanlegget er så stett at det kan lyse silden opp på store dybder opp til overflaten. Da flåten av denne typen var på det størrelse, var det et daglig syn at man fra Haugesund by kunne se flasje av disse lyskastene mot himmelen tvert over Karmøya. Da vintersilstimene i årene efter krigen forflyttet seg nordover, hendte det at Johan Christian Rokstad, som hadde drevet seifiske med snurpenot i flere år i forveien, omarbeidet en konvensjonell snurpenot til å kunne brukes på samme måte som han var vant til, som dekksnurpe, og tok store fangster av vintersild med dette redskapet. Omtrent på samme tid var der kommet et nytt redskap over til Norge fra Amerika. Det var Puretic kraftblokk som ble satt i fabrikasjon, og denne kraftblokken den gjorde selvfølgelig arbeidet meget lettere ombord på båtene. I de etterfølgende årene ble nøtene gjort stadig større og dypere, da kraftblokken kunne brukes til å holde dem inn med. Og Bertil Torgersen var den første som anskaffet kraftblokk på sin båt, og som drev fortfangssildfiske langt til havs, og senere også begynte å beskatte sildestammene i Nordsjøen, og også makrellstammene, med sin båt Radek. Da gikk utviklingen så fort at antallet båter øket fra måned til måned, og efter en kort tid var vi over i den situasjonen som vi begynte denne sendingen med.